Stasjon, Steinerud. Dørene lukkes.
Neste stasjon. Vinneren. Neste stasjon. Gaustad. Dørene lukkes. Neste stasjon. Ris. Dørene lukkes. Neste stasjon. Slemdal.
Dørene lukkes. Rättakollen.
Neste stasjon. Skådalen. Dørene lukkes. Neste stasjon. Midtstuen. Dørene lukkes. Melding til våre kunder. Gjør oppmerksom på at Vesterud stasjon stengt i begge retninger mellom klokken 9 og 19 alle dager der arrangement i Holmenkollen. Message to our customers. Vesterud stasjon is closed between 9 a.m. and 7 p.m. during the event in Holmenkollen. Neste stasjon. Holmenkollen. Thank you.
Dørene lukkes.